Herre, vi tackar dig för att vi har kommit samman efter och vi har som något år efter till att ha några bibeltimmar är vi färre i Jöknon Gamla testamentet. Jag sa då bara bok som har sån där lära och när det så avhåvärd bok och en söva samstånd som en tjau. Och det är allt det här. Men mest av allt är hon tog år inblåst och som skriva. Jag prisar dig för det och tackar dig för det. Att vi är många som kunde säga att jag trycker vid och talar ut av idag och heter det och ögnas av väl. Vi har som löjve och vi är anlöjkan till det som du säger och i tvinn år i bibeln. Och vi vet att RSS är inte väl. Det är inte andra väl. Det är inte år som i givet som heter år. Som säger oss om kvän vi är kommen och att det är god vi oss och våra löjve. Och att han älskar oss og at han har talt så dors for oss, tog framfor til kommer vi ikke. Vi har akkurat synd. Men vi må komme i jøkken Jesus. Og han er det som Bibelen taler om. Vi priser deg for det her, Herre. Takker deg for det. Det som tog i gjørs med drokken. Vi har hans Jesus her, du er bare navnet. Amen. Vi är kommit till 4 Samuels bok och vi tar varit i jøkken de første kapitlene her vill jag läsa om Samuel, da han ble føtter og da han var lytel. Og vi är kommit faktisk til 15 kapittel. Jag ska lyta och lytsintor att ro hjertene til her som vi hadde søgnast. Vi så til at Ushes med var kommet i krutsch vid filisterne. Og da tappte 4 damer. Og så funnet dere på at færa i samkom og kjalte, teka ørskina, utan at god teg vid og gjørsta. At det var funnet på at jolver, det helt var nu for god av å vite om, at det hadde ørskina vissar. Ørskina var jo noe helt særligt. Vi leser om ørskina og tabernakle eller samkom og kjalte i øymørsene, at dette fikk Moses bo om og gjøre alt. Ta med det var øymørsene. Og Ørsten stod inne i de aller høyligste innenfor forrenget. Her er god tale av Moses og i Aron prest. Og vi leser at det dømes, ta det for om Jordan, ta tåget der Ørstena vi etter bøye gods, og tåget han ut i kjalten om, eller kjalten var jo nye pakka, du tar rosto, og tar tåg og ørsena, og tar i prestene sett, og føtterne er nere i ånda, tar tottene i øyn opp. Hvor er dette, så mange kan skal halda være snedet, og det trykker på ikke på det. Men det kunne ikke være annerledes, så dette her var ørsten, så at du større gode, herren er alle i hjørnet. Hvis vi leser Øysten tatt så for med Jericho, så gikk det jo 13 ferier rundt om Jericho, vi Ørstene, og blåste hatten, og så fotle med ordene, altså selv, i kraftgods. Ørsten var ikke helt særlig, og nå er det færende krutjvene. Men det gikk ikke som tar det håpa, god vær ikke vi hadde vitt av dem, her får sånn jeg synd fram i Israel ta, at god er vendt seg fra dem. Og vi leser til at det har tapt oss leie, og vi lister tåg og ørstene. Og vi ser også til at her kommer med over slenen, atter til Silo, her som presteren den gamle Eli var. Og han bærer om tøyender, at det har tapt. Og han sier bare i sinne, tror jeg, der er deier. Det var jo prestene som fylte vi ørsene. Og Ørsgods er tidsen, sier han. Og da han sier Ørsgods, ta fall Eli etter nakken av stålen som han sett da, og døg.
At det her var så helt forferdelig for Eli og for alt folk. At ørsten var tidsen. Men så er at andre verdøtteren sa Eli, han som var gift i Pinias, og var kommet til øya, og da hun hørte tøyene, da 80 om vattnet og døye. Men Arne døye gav dronjen et navn, Ikapot, som betyr hver i dorten, eller ången dort. Og hun sier, da hun gav navn i Ikapot, så sier hun, borster dorten, viken fra Israel, til Ørsgods tidsen. Og det var hun sannelig. Hun var sannelig viken borster. Det var et øyelig alvarsamt ting som hendte her. En alvarsom hending i Ørsene. Det var ikke bare til at Ørsen var tidsen. Vi høyest at velisterne måtte av at vi Ørsene. Her kunne det ikke være. Da var det nødt til å sende han hjemme til Ørsene, men fikk han etter kjøtt. Men ikke ble som det var. Ørsen kom omgående etter innom forrige og i tabernaklen. Og for inn i et privathus, her stod hun i flere år. Og vi leser altså flere 100 år etter han var. I Salmen og David, her leser vi at Israelsmenn sunko, hendan her sannsjen med den ærer, som 78, i Salmen. Og her stendte det han god for urbostad i søgnen og i silo, kjalten og han i rost sær mittel mennesken. For simpelt henne fra dem. Da vi leser om i øyemørsene, da han gav bo om at det skulle gjøres tabernaklet. Så sier han vi Moses, tog i atle mer å komme og byggva i middeldikker, at det stender i Mosebok, kapittel 23, vers 8. Han skulle simpelthen komme nyer og byggva ikke hos folkene som han utvalgt seg. Og en særlig, og det var øysene, og en helt særlig tog, enda togjen, og i øyemørsene, vi samkom i kjalten og offringen. Det stender at ta jo i alt arbeid var livet, og alt som det var gjørst, var kommet inn i samkom i kjalten. Da leser vi det til sørste kapitlen i Mosebok. Alt var kommet på plass, og kom jeg stande her, og Ørsen kom og stande her som hun skulle, og alt hit. Da fylte dård herrens tempelet, i tabernaklet, så løs at Moses kunne ikke være inne. Han var de ut. Dård noe som kommer øyelig ofte enn 4 i skriftene. Og dette sier dere noe hva dård Det noe helt og metallig underfullt. Dården til god. Det her som god Her dården. De som ikke trykker var god. Her ingen dård. De vannleis i hessen høyme. Jeg hørte nå, for noen få døven så gjerne, at det var i utvarten, og her folk gjør det kjenner, at de som jeg ikke sier, at de godleis, de trykker ikke på god. Slik mennesker har ikke annet, det ikke annet, ingen annar hever oppenbæra seg, utan god biblinnar. Ingen annar hever oppenbæra seg for oss. Så vrakar man han, så hever man ikke, så stender man av berum. Og i hesson løyve, som vi skiljer at løyde av, faktisk. Og i sånt her som vi sutja, det skiljer vi ikke ordentlig. Det har vi færre hoksa, det så naturlig for oss, at det øye bare være så løys. Men det har hoksa sin djupare, så spyr mennesker, hver kom jeg fra, og hvor i her, hva formal og løyven. Alle hans spurningene røyser seg opp, til menneskene, til øynene for jo mennesker. Men løyda vi av Bibelina, og det som Gud sier, og trykk var god, så har vi denne vevn i løyven.
så har vi nekka bytja av. Og løyda vi da skriften her, så sutja vi til øysene at for jeg koma til hendan her høyla jeg god, så bare en vever, og det er Jesus Kristus. Han er veveren å komme til god. Det er ikke nok bare å si at jeg trykker ved at han god til, og det gjør jeg ikke gods er nok der. Men vi må komme til Jesus og gjøre ham. Og hvordan kommer man til Jesus og gjøre ham? Det er vi at jeg kommer ut om. Det er så einfalt. Det sier skriften så klart. Les bara første kapittel i Johannes. Så sier det her i 12. vers. At det er vi at jeg kommer ut. Så spørs det også, hva skal jeg komme ut? Så skal jeg komme ut til årene som stender om ham. Og han har betalt for dine synder. Det er det som skiljer det fra gode. Så kan du bare takke mot og si takk til ikke annet gjøre. Det er som en gang sagt. Men det gjør gang så ytla ofte enn ikke mennesken er fættet det. Men det måtte Herren åpne hjertet og øyne kvarjon som høyrer for Jesus. Jeg vil bare her når stått av tog, tar vi kjøtt, så må jeg se farvel alt det som er sutt. Så får jeg inn i det som ikke sutt. Og her kommer ånden utan ham som har finnet synder sånne fire når vi Jesus. Vi sutt at her jeg skal komme etter til det sånne om at det er her. Men så får jeg etter til Israelsfolk. De faktisk til filistere. Filisterne fører stav i Ørstene, og de fører inn i hos Dagons godsons stenda. Jeg setter der Ørstene og på søgene av Dagon, gode søgene, eller gode torra, og det ble jo ikke nevnt av dem, han hamla opp vi Ørsgods. Da kom i større trobløyger. Tvormåttene på slæ, kom der i tempelet, nå ligger dagen av gulven, og da sånn av morgenen, jeg har mist høtti og hendrene her. Han la her, ången høtti og ången hadde hendrene. Og da man tar ikke bare avgått av durskan, og det som vi sett, så er møter, tog virkelig å sanne godsdurskan, så er det man kan late litt øysene, jeg vil si. Det er så alvarslig, men man må bare flenne et nekvån. Hvordan mennesker hopper på utrolig ting, tar det kjent litt atro. Det som det omgang de har gjort vi, det som vi kallar det normale tingene som henter her rent fysiskt. Jeg har aldri funnet på at det nekran finnes jo åkken er sagt og gjort det som vi folk kan gjøre ta i omkring bildet dem inn og atroene. Så atroene vår er farlige. Men tryggven av Jesus og tryggven av det sanne god, hon er ikke farlig, men i veien. Hon løser alle vandamalene til oss, som vi dro i. Det kommer også en større trobløyger som filisteren enn det. Herren plava i dag, og vi har sendt denne kram Mois, som gjør det for 3. Stendig ikke kunne jeg der, men jeg var jo Mois, som plava av landet, at han var her, og så var det også at folk i bøynen her som Ørsens steg, de blir sjuk, og de kan ringa svultler. Og da flottet han altså fra øynene steg til andre, men det var det samme. Da ble vi her som Ørsen kom, her ble mennesker sjuk. Og så innså der hette kunne ikke genka. Og så fikk jeg da tåsa vi sånne egn og prester og spåmenn. Og spør jeg da oss om det her. Vi vet ikke Ørsen, hva skal vi gjøre? Og jeg ser her, presterne og spåmennene, de tar til det ekkelig olvarslitt, og tar hva man kan si, noe rett hoksende, og tar kjent oss øvende. Det ser man. Tar kjent oss øvende. Vi med oss også fra Rahab, hun kjente oss øvende om Israel, hvordan Herren har gjort Israel.
Det samme var her, for listerhøvdingen, tar kjent vel alt som er fram i Egyptaland. Og her kunne vi lese noen vers her. Det i 4 Samuels bok. Satte kapittel, leser noen vers her fra satte verset. Hette her skia, heser her, spamenner og prestaner, vi hinar i Filisterland. Altså, hvor vil jeg dit hera hjertatikkere, som Egyptar og fara og herd og hjertet sutt? Nåddes tar ikke å slippe dem og lete det fære, tar han er lett til å få måttsynne kjenne. Det er ikke til å gjøre nødjan vakt, og det er ikke så tvær kuir som nøylig har kolva, og som ikke åker vil ha. Så etter kuttner for vaknen, men det er ikke kolvene fra dem og løyet av høymakter. Det er ikke så ørskherrens, og så er det henne av vaknen. Det ledger hese gullgriper som de sendte honom i skiltoffer at vi henne, og i skrøyn vi li henne, og sendte henne så av sted. Da er det nemlig sagt vidt år, de må ikke lete usredsmenn få ørsen etter 2 meter. De må gjøre dem gav og vi, og så blir det 5 gullmøys og 5 godsvotler gjørder. Og tar svære 4, tar 5 havdingene, 4 tar 5 bojene til Filisteren. Så jeg vil si, da vi anses så etter hun teker løgene hjem til egna land, til Betsems. Så det han og jeg valgte åkken hese større mannlokk. Men om ikke, så vet vi at det ikke hånd hansere og jeg vil rundt åkken, men at dette bare snakka og jeg bor så til. Og det som da gjørst vi nere, det som da gjørt, og det var at smøya og en nødjanvagn, så tog det var kuir som nøylig hadde kolva stendt. Da stod det kolvene inn i fjøsen og spente kuttene 4 vagnene i ørskene. Og så slepte det dem. Jeg vet hva det hendt. Og kuttene tog og bøyna løy i møte Betsems og i Israelsland, og det stekka av ikke før de var kommet inn av marsje i Israel, og de kom inn av ækeren til en mann som Josva. Og her stod en større støyner i ækeren, og folk ikke arbeidde her ved grøyene. Og de var så glede at de så ørsene. Og de fører og gledde seg her om at Ørsten var atkommen, og de tauko, og kjente eld ved vagnene, og brukte vagnene som brenne, så dro på der på kuttene og offra av der til god. Og glede om jeg finner Ørsten etter. Og det stender der for listerne som hadde fyllt, der 5 havdingene som hadde fyllt at han var, og videre hvordan det gikk. Da hadde sjå hette, så fører der samme dagen etter til Ekron. Så dette var en veldig vittnesbord for disse høydningene, det som tar sjå den dagen, og det kan de virkelig nekket hukse om. Så det at her som Herren og her som han vi, her hentet stør underversk. Det har vært ikke undren som hentet her i gamle som heter atter og atter. Vi det god å være vitt om. Så hentet jo mannlokka i Betsems. Samtidig som heter være en gledesdager, så ble det en stør sorgardager her i byen. Det var så løs at det var noen menn som for å hitje etter årskarrens. Det stendte bare at det var hugget og etter henne. Hva det var gjørst, jeg vet ikke, men det var sikkert noe med vi henne. Kanskje det var lagt låt jo, for å hitje hva det var ui, om du ser lovtavner. Men det var noe som man ikke kunne gjøre. Høyla løg og gods gjør det til at det måtte man ikke gjøre. Det var ånden som kunne nesta vi årsene av de prestene. Det var selv til det. Så nekka menneskene norska i stedet høyla av tingene som hørte ørsene og til innenfor forheng, så døy de.
Og da er jo 70 menn den dagen her. Og tar sende båt til Kirjat Jearim, og en annan boi og sier, Ørsten er kommet atter fra listeren, kom i tid og tæsjene til tikkere. Og tar fører så stav i Ørstene, og så setter han inn i et hus her i Kirjat Jearim. Og hun ble sett inn i huset til øyne som av Binadab og Hein. Her stod hun i flere år. Og som vi sier på Johanne, et kapittel slutt, Ørsten kom omgående atter og i samkommet kjalt. Herren var vikjen fra Israel, at han særlig hotten som han er vært i Middeldøret. Og det var på grunn av synden, og vi leser særlig, og vi da var i John Dømerbøsene, og vi så hvordan Israelsmenn kikket oss her Dømerbøsene, og hvordan enda er vi rævelig og siløse, og ødlantog som god heter. Og her inne i tabernaklen, lukk inn her var synden kom, inne i samkommet kjalt. Og prestene synda og driv hår, vi tar imot kvinnen som gjort til her og så. Det var færre så høyt, og dette var straffen. Det kunne god ikke være. Han tåler ikke synd, og nå kommer jeg etter til det her, så tar seg om hvor høylaver god er. Han sa om etter det høylaver. Vi skal slå opp på første Timoteus brev. Den satte kapitelen. Og leser det 16. verset. Han som øyne hever av deilig løyga, som bor i ljøse som ånden kan komme til. Han som ånden menneske vil se, eller kan suttje. Hånden tilhører høyre og avvalg. Amen. Han er god. Ånden menneske kan komme til god som han er. Han er høylaver og rettviser, og avmetelig olvarsamur. Han er ikke nekkar fitter abbe som sitter og en skutje, som jeg sier. Eller nekkar annet så hørt. Han er han god som vi iverhøver ikke skilja, lukket for løyte som vi skilja nekkar av tilværende, og at vi som er skapt. Ikke åkken sjål helt å skilja ut. Hvordan kunne vi så skilja god, som alltid har vært, bare til å huske om til å god alltid har vært, det er for å fullkomlige at slag med brøstet her er ikke gjøre. Hva skal vi så gjøre? Vi må tilbe han, takke han som han er, for han har prekket det. Vi skaper versen. Det er bare ikke på kjøtten der det er så sjelden til å være suttje tjåk. Han ser etter og klart kvalt og hikker etter dem. Og to sars bare luttland parst av tog som er, og ønsken vågt, hver enten råd. Det er evigt, som den evig god, så utroligt alt. Det er ikke bare ute, men det gonger så innan bestemt og kauser alt. Og vid vi. Dette er den god, som er skapt her, som er høylaver, og tog kommer et alt til etter, samma som vi tar miraklen om. Tar døy og bare vi næsta vid til som har det gode til. Og her må en middelen med over komme, en middelen menneske og god. Og til det som Bibelen ødler om. Jesus sier selv at alt gamle testamentet er om meg. Det sier Jesus selv. Det kan øyne for å lese at han har sagt. At han troverdig Lukas evangelister forteller fra tog. At han sier til ut vår menn, alt er om meg, og vi sørger det, og vi har sett det. Direkte åpenberinger i gamle messer, langt og første møtespråk, om dette som hendte sånn, og så ble vi hentet. Så, jeg vet at dette er, hvis anker høyre med som er nye bråten av Ødlandet som tåsen om i det vi møter god i forrige, som ikke er veldig fyrir, at jeg kan skapa noe vevn og øyne om at det passer ikke som de sier. Og jeg kjenner karakter begynte at
rea av venda seg etter til hesa bøkjena. Hon alløydant. Ongen og løyder av han og til skammar, sier Paulus. Vi ikke til skammar. Vi har løyder av det som her senter. Og det altså Jesus som vi må komme til, som vi sier. Og til han kommer vi simpelthen at jeg kommer med bådskapen og evangelien som vi nå lever i fargen og sånn lunch. At alle vita faktisk hvordan det lever, men det bare etter at virkelig at det skal genga det hjertet og man skal skilja det. Ikke stand med det, men at jeg kommer med det og sier at jeg aksepterer jeg trygg ved at Jesus er deg for mine synder, så noe gods, og at han gjør meg det som han har gav, og jeg var ikke skilje det, så får jeg det som han har gav, og så tar jeg det som øyne for jeg gav. Si takk. Så mange som tar med det, og gav måtte være bøtengods, de som trykker navnet hans. I hans evangelium, 1. kapittel, 12. vers. At han nå er det her, så gikk det 20 år, dette. Og ta vent og Israelsmenn seg til Herren. Og her var så Herren var ferdig fra dem, og ikke være middelendåret og hentet særlig hotmår. Så har han ikke släppt dem. Han får ångan til å slippe dem. Han er ute og alt år, fra Arnheimer var grundavur, og til å være hans folk. Og det går helt særlig til å gjøre. Så han släppte dem ikke. Ta i dag ventet seg til hans og be om hjelp, så var han etter her og hjelpte dem. Det stender at tar kom etter krutje filisterne og tar be og Samuel bia til god 4 dem og tar røpte ossen til Herren. Og det stender at Samuel tok et lamp og offret det til Herren. Og røpte til Herren 4 Israel. Ta hendte jo et under. Det var etter under. Herren sendte jo tårevever i filisterne og rappte da sendte det, så tar tapt. Og Israel men vunn og Adam. Og så kommer vi til togene, resten av togene, vi Samuel, da leser man i Jøknen, for Samuels bok, togene av Samuel, og på en av veien i 19. kapitlet, her at det gale, det er noe arvegingen, ja, det var noe arvegingen, Samuel var blitt gammel. Da krever jeg Israelsmenn at de skulle ha kong. Og det dom til Samuel øyelig ytla, og Gud var heldig glad. Men Gud sier vi Samuel, du skal lete få kongen til å by om. Det er ikke det å reka, men det er med å reka, og ikke vil ha det kong langt. Så neste kvalte, så skal jeg komme inn av togene av Saul-kongen, til første kongen. Det er en umettelig død på sjøen. Og på grunn av syndene. Saul var en maver som byrja i umettelig godt og enda i holdt forferdelig ytla. Tog han svøyk, han lurte ikke etter, han ble øvensjoker, og han ble ønter, virkelig ønter, rævelig, men droppsmaver. Og det enda i ytla. Han kom av til neste ferien her. Vi takker deg for det, Herre, at vi kan ha ferdig jøkken etter her, ut i noen høyla i året, så vi lærte om her for okken som livet. Livet i hestøyene, dette som enda tøyen som enda hans tøy. Vi kan lese i sånne år om alt det som fer fram, eller negv, og så ikke hvordan det hever ikke. Vi så ikke at det er ferdig jøkken og bøypene så løs. Hvordan sammenhengende jo ned.
og vi takkar deg for ditt år. Vi ber særlig for tøymon som har lusta, og som kanskje ikke er fri i sin sal, men gjerne vil du ha fri, men også til annet gjør at ditt lukka som stångt der fyrdagen, at du skal og ber at fyrdagen her vi året og innom hjelp dem å søke til og søke, og ditt er ikke stångt der, men det er andre vi åpner. Det er vi åpner for øynene og kvarjen, og så er det som jeg har sagt, det er bare å ta med ut øynene som vi har. Da vi så leser om at det er trångt postur, så kommer det av til jeg vidger at det er trångt der. Vi vil ta alt postur som gjør for tre. Vi ber deg om sikning og takke deg for alt i Jesu navn. Amen. Så igjen skal jeg synge nummer 223. Vid att öjen för vi skån kött